Når du er medlem i Kongsberg Boligbyggelag, så får du alltid rabatt og ikke minst bonus hos veldig mange av våre lokale og nasjonale samarbeidspartnere. Det er viktig at du aktiverer kortet ditt opp mot bankkortet, sånn at du da får registrert bonusen og får den rett inn på din konto.